Drømmer du om landlige omgivelser? Velkommen til naturskjønne Kanestrøm. Her selges en charmerende eldre helårsbolig, som i dag benyttes som fritidsbolig. Den har en koselig stue med vedovn, nytt HTH-kjøkken fra 2017 og et praktisk bad som ble lett opppusset i 2017. Her får man stor tomt, utsikt mot vågen og kort vei til både turområder og fiskemuligheter. Er du interessert i det gjennom der? Ta kontakt med meg på 99 31 71 91 eller erik@nevneiendom.no.